Ja. Det er viktig å få tatt seg en liten dukkert av og til i sommer, så derfor har jeg noen flotte badetips. Dere gjør. Tøm sekken, opp med shortsen, blås opp baderingen, ikke vær beskjeden, men trykk til. Hils på damene, snør igjen, så har hun. Da er det bare å komme seg ut, vet du. Så begynner du med litt rolig plasking, så kaster du på med litt motorbåt. Det er moro. Kjør litt triks, stå på hendene, len deg tilbake, nyt sola. Så er det bare å komme seg opp, få igjen varmen, og komme seg bort til damene. Så har hun. Yeah.